Velkommen hit. Det er jo ikke så ofte at det flytter nye folk hit, så jenten gleder seg kjempemasse til å treffe henne. Hei. Hei. Så, hva tid driver vi med sånn ellers da? Fashion. Herregud, du virker jo helt tilbakestående. Du blir nok beste venninne mine. Er det sånn at jeg skal gå rundt her og være redd for at du skal stikke av med en gang du får sjansen? Jeg blir sprø av å være her! Jeg er som å kjenne deg, egentlig. Har du møtt noen? På en måte, ja. Vet du, nå skal ikke vi bry oss mer med den der hesten. Det dummeste jeg vet når folk driver å tilegne dyr menneskelige egenskaper. Hesten er farlig. Jeg elsker en mann alt på jord. Han tar alt for meg.